Havila Kystruten et nytt rederi som seiler Kystruten Bergen-Kirkenes-Bergen. Bærekraft sentralt I selskapets drift, og skipene har blitt rost for å kunne seile tilnærmet utslippsfritt. Måltidene som serveres ombord tar utgangspunkt I lokale råvarer fra havnene de besøker. Men mer vesentlig deres satsning på reduksjon av matsvinn. Selskapet har et konkret mål om maksimalt 75 gram matsvinn per reisende per dag. Blant annet ved å gå bort fra buffetservering og ved å planlegge måltidene med matsvinnreduksjon for øye. Havila har for lengst steget over dørstokkmila og pekt seg ut en bærekraftig kurs. Hej, mitt namn André Högberg. Jag jobbar som executive head chef. Och det här är Havila Kystruten.